Yes, da skal vi ta siste time. Vi så på det eksempelet. Jeg lener at dere husker godt denne, det har bare vært et kvarter. Så vi skal bare fortsette der vi slapp. Vi hadde den her fleksibilitetsopsjonen, som hadde en verdi på $173. Så vi kan gjøre det litt, en litt sånn alternativ, se det på en litt alternativ måte, og si at hvor høy investeringskostnad ville vi akseptert for å ha den her fleksible investeringsmuligheten, altså muligheten til å investere i dag eller om et år. Så da er det ganske rett, det er bare å løse ut det her, altså det her var jo nåverdien av den her investeringsmuligheten, der vi hadde mulighet til å vente en periode med å gjøre investeringer og se om prisen gikk opp eller ikke, og kunne investere når vi gikk opp. Her vi hadde jo 1600 her som var den kostnaden vi hadde i utgangspunkt her. Men dersom vi setter den som usikkert, og setter den altså lik nåverdien av den her investeringen uten fleksibilitet, hvis dere husker, så var det nåverdien, hvis vi bare så på i dag, og at vi måtte investere i dag eller aldri, så var nåverdien på det $600. Løs ut det her, det er rimelig greit, rett fram, og finn at vi er villige til å akseptere opp til en pris på $1,980 for den investeringsmuligheten, dersom vi har fleksibilitet, kontra den uten fleksibilitet. Så den her, som vi nevnte i forrige time, så er det rimelig analogt til en call-opsjon da, på eventuelt vanlige aksjer og den type ting. Altså, neste år, bare ta det gjennom så vi ser litt hvordan tankegangen bak det her er. Dersom prisen er $300, så er jo ja, vi kan jo fortsatt, vi så jo at det var jo positivt nåverdi uansett, selv om vi valgte å investere i dag, det var jo dersom vi ikke hadde noen fleksibilitet, så den er jo in the money, som det heter, var opsjonen i tid null også. Men vi vet jo at det er en verdi, gir en større verdi å vente et år. Så vi venter et år, og dersom prisen da er $300, så benytter vi oss av denne opsjonen og betaler 1600, som var investeringskostnaden vi brukt for aktiva, eller som er verdt $3,300. Det er da rett og slett bare den her, ikke sant, fra tid null og opp til uendelig, den beste står i tid 1. Dersom prisen går ned, og det koster verdien av en sånn her widget er $100 om et år, så er jo den her aktiva kun verdt $1,100, og da er jo den der opsjonen out of the money. Du velger å ikke benytte av den, og du får du benytter den ikke, og du kjøper ikke eller investerer ikke i det prosjektet da. Så, og det vi skal gjøre da, det er jo å, vi fant jo den her verdien på den her fleksibiliteten ved å ta en sånn enkelt nåverdig argument. Vi skal se om vi klarer å finne det ved typisk opsjonsprisingstankegang. Og det er det vi skal bruke i resten av kurset også. Fordi at når det blir litt mer
komplisert, så er det det, det rammeverket vi trenger. Så vi kan skrive ned alle de symbolene vi trenger. F0 er verdien av investeringen i dag. Det var jo den vi fant i stad til 773 dollar, vet ikke det? Men det er jo den vi skal finne igjen da. Så verdi av investeringsmulig. Ja. Forferdelig stygt skrevet, men dere får skrive det penere nå når dere husker hva det var, så vi har det med oss hele veien. I dag, selvfølgelig. Det er viktig. Og F1 er det samme, bare neste år. Så vi vet jo at eller verdien av investeringen neste år, den er jo avhengig av hva prisen faktisk blir. Går den opp, så det var 50% sjanse at den gjorde, så blir jo det her minus 1600. Nå skal det en liten feil her. Ser jeg. T-en skal vel gå fra 0 og til uendelig, ikke fra 1. Og går prisen ned, så er investeringsmuligheten verdiløs. Vi vet alle verdiene for F1, det er da en tilfeldig variabel med lik sannsynlighet for at verdien er 1700 eller 0. Og som sagt, vi vet alle mulige verdier som den kan ta. Og det problemet som vi skal løse, som vi også gjorde i forrige time på en litt annen måte, det er å finne den her F0, verdien av investeringsmuligheten i dag. Måten vi gjør det på, det er at vi lager oss en portefølje. Vi lager oss en portefølje som inneholder denne investeringsmuligheten og et visst antall av, i det tilfellet her, av de her widgetene. Det vil jo være et eller annet du skal produsere i så fall da. Og vi skal velge antallet sånn at denne porteføljen er risikofri. Så vi vet jo at når denne porteføljen er risikofri, så må jo nødvendigvis avkastningen på den være lik den risikofrie renta. Hvis ikke, så har man jo arbitrasjemuligheter her. Og det er jo det som er argumentet her for at her det stemmer. Vi skal ikke ha arbitrasje i denne porteføljen. Så den porteføljen vi skal lage oss, den skal inneholde, som sagt, investeringsmuligheten, samtidig at vi skal shorte en av de her widgetene. Så vi skal shorte dem, altså selge dem, låne dem og selge dem til prisen i dag, og den skal være risikofri. Vi ser hvordan vi skal gjøre det. Ikke sant? Verdien av denne porteføljen i dag, da, den må jo være, som sagt, vi skal ha
Fi 0, som er verdien av porteføljen i dag. Som inneholder investeringsbeslutninger. F0, den må vi ha med. Og så skulle vi shorte N av de her widgetene vi produserte. N vet vi ikke enda, det må vi finne ut. De hadde en pris på 200 i periode 0. Så det blir F0 minus 200 N. Det er verdien av porteføljen i dag. Neste år så kan jo denne porteføljen ta to verdier, avhengig av prisen på denne widgetene går opp eller ned. Vi skriver alt opp på tavla så vi har det med oss. Fi 1 er selvfølgelig verdien av investeringsbeslutninger minus antallet du har shorta ganger prisen. Så går prisen opp da. Det var jo det vi regnet ut tidligere her, verdien av investeringsbeslutninger i periode 1. 1700 minus 300 N, prisen i periode 1. Dersom prisen gikk ned, så skulle ikke vi investere. Og da er jo verdien prisen. Minus prisen av, siden det er shorta, N stykker. Og som vi sa, denne porteføljen, den skal være risikofri. Det er det som er hele argumentet her for at vi skal få til det her. Og for at denne skal være risikofri, sånn som vi har konstruert det her nå da, med sannsynlighet P er lik en halv, så er det jo to muligheter her for denne porteføljen, eller verdien på porteføljen. Vi skal velge N da, sånn at det her blir helt uten risiko. Altså, det har verdien av porteføljen, den skal være lik, uansett om prisen går opp eller prisen går ned. Så da setter vi like så godt den verdien dersom prisen går opp, lik verdien der prisen går ned, og velger N, sånn at det stemmer. Så en portefølje der du har investeringsbeslutninger, pluss at du shorter 8,5 av de her widgetene, den er risikofri. Nå er det kanskje ikke helt realistisk antakelse at det finnes et fungerende marked da, for de her type produkter. Men vi skal det skal ikke legge oss opp i det nå. Vi skal se på det senere. For å faktisk få solgt dem der, eller for shorte dem, så må du jo ha et marked. Den N, hva er det? Det er et antall. Nei, antall, bare. Antall, ikke sant? Verdien her på porteføljen er verdien av investeringen. Minus 200, som er pris per stykk. Og N, som er antallet da, altså du ganger med antall, så du får en pris her da, sånn at de er faktisk i lik dimensjon, sånn heter det. Du kan jo liksom, når du har, du må ha dem på lik dimensjon for å kan legge dem sammen. Sånn. Yes, det var den porteføljen, og vi finner ut at den her porteføljen er da verdt minus 850, det vil si at N er lik 8,5,
så den här portföljen värd minus 850 oavsett om prisen går upp eller ner på den här på det här produktet. Og selvfølgelig, nå kanskje dere begynner å forstå hvorfor den her skal være risikofri. Vi vet jo hva den risikofrie renta er, og vi skal da kalkulere avkastningen på den her, på å ha den her porteføljen. Så, vet ikke om vi skal begynne å ta bort noe fra, nei, vi kan bare lette stå. I alle fall, avkastningen, eller kapitalfortjenesten, er jo da verdien av, selvfølgelig verdien av porteføljen neste år, minus verdien av porteføljen i dag, og minus en eller annen betaling du må gjøre da, for å faktisk ha den her korte posisjonen. Og ikke sant, som vi så, vi vet at forventet avkastning for å ha en sånn her, en lang posisjon i de her widgetene, den er null. Den koster 200 i dag, neste år så koster den enten 300 eller 100, det er 50% sjanse, så forventet avkastning er null. Og rasjonell investor vil godta da å ha en lang posisjon i noe som gir deg ingen avkastning. Så du må betale selvfølgelig risikofri renta. Det her var jo ja, risikofritt i alle fall da, men så vi må betale det for å faktisk få shorte de her ja, widgetene til en eller annen. Så 0,1 ganger prisen i periode 0, det gir oss $200 per av de her widgetene. Så da kan vi begynne å faktisk komme fram til et resultat her. Som sagt, vi har en portefølje som shorter 8,5 av den her, og da må vi betale ja, 20 ganger 8,5, så $170 for å få lov til det. Og jeg tror vi skal, ja nei, vi kan bare ha det oppe her, så kan jeg gå gjennom det hvis vi har den. Ikke sant, verdien av porteføljen om et år, minus verdien av porteføljen i dag, minus det her beløpet vi må betale for å shorte. Vi, ja, vi regner ut det, den der vet vi jo hva er. Det her er jo verdien av porteføljen i dag, det har vi satt opp der, ikke sant? Verdien på den her investeringsmuligheten, minus N da, som var antallet, og P0 som var prisen i dag, minus 170. Vi regner ut minus 850, det var jo verdien vi fant her for den porteføljen neste år. Sett inn alt sammen, og vi finner ut at kapitalgevinsten på den her porteføljen er 680 minus verdien av investeringen. Og da er vi like før vi har alt på plass. Vi vet det er 200 ganger 8,5, ikke sant? Verdien av altså det der. Vi vet at avkastningen, siden det her var en risikofri portefølje det var snakk om, 10% må være lik det der. Det var jo det det var det vi sa.
Da det bare å regne ut, rett og slett. Løse ut, og vi finner F0 er 773, som var akkurat det samme vi fant i stad, og som er som da er den her verdien på den fleksible investeringsbeslutningen. Når vi går gjennom det sånn nå på i timen, så går det litt, kanskje litt fort, og alt som er like klart hele tiden regner jeg med. Så jeg anbefaler alle sammen å regne gjennom det eksempelet der på egen hånd, og er sikker på at dere forstår alle stegene som blir gjort i boka. Fra da man starter med å konstruere denne porteføljen, til man ender opp med de her 773 dollar som var verdien av investeringsmuligheten i dag. Så hvordan vi går fra det her argumentet og den her risikofrie porteføljen og hele verdien her, hele prosessen, anbefaler å regne gjennom det, så man er sikker på at man forstår alle stegene fra start til slutt. Så som sagt, det her er jo helt analogt da, til beslutningen om å benytte seg av en eller utløse en opsjon. Og for å få enda mer innsikt i hvordan det her fungerer, og hvordan verdien på det her blir satt, så er det veldig greit å se hvordan verdien på investeringsopsjonen eller investeringsmuligheten i det tilfellet her, altså F0, som er den vi hele tiden prøver å finne her, hvordan den avhenger av de forskjellige parametrene. Som sagt, i første delen her nå så har vi sagt at alt her er gitt. Vi har gitt investeringskostnaden, vi har gitt prisen i dag, den vet vi jo uansett, den er jo sikker. Vi har gitt muligheter for prisen neste år, og sannsynligheten for at den tar de forskjellige priserne. Så vi skal se på hvordan denne optimale beslutningen om å gjøre investeringer avhengig av de her forskjellige parametrene. Og selvfølgelig, det er jo litt derfor vi har det her kurset i usikkerhet, da. Hvordan det, som sagt, hvordan usikkerheten påvirker denne beslutningen. Så som sagt, vi kan sikkert ta bort en del av det her nå. Hittil så har investeringen vært fast. Den er gitt som 160 dollar. 1600 dollar, mener jeg. Og hvor mye ville denne opsjonen eller fleksibiliteten være verdt dersom i er høyere eller lavere enn det her tallet? Så vi introduserer usikkerhet i det her, eller varierende, hvis vi kan se på hvordan verdien av denne investeringen er avhengig av denne prisen. Så, som vi husker, vi satt opp denne sist gang også. Verdien av denne risikofrie porteføljen. Nå har vi jo gjort en del steg allerede, så det er jo det samme på nytt igjen, men en del ting som har endret seg. For å lage denne porteføljen, så holder vi ikke med n er lik 8,5 nummer. Det må vi finne et annet tall for. Vi vet den risikofrie porteføljen
investeringsverdien i tid 1 minus den her antallet ganger prisen i periode 1. Går prisen opp, så vil jo det her er jo inntjeningen 300 i evig tid neddiskontert med 10% minus investeringsbeløpet minus den verdien her du, eller antallet du har shortet ganger prisen. Og nå antar vi den liten antakelse til under det her, det er at prisen for å investere i det her, det er ikke så lavt at vi ville ha gjennomført det her å bygge den her fabrikken dersom prisen går ned. Så den antakelse her at dersom prisen går ned, så er det ikke lønnsomt. Og da gjennomfører vi det ikke. Så da vet vi har, da er prisen 100, og vi har shortet en stykker, så da er det her verdien av den porteføljen. Og da setter vi det her, sånn som vi gjorde i stad, for å finne N. Vi setter det her sånn at det blir risikofritt. Verdien av porteføljen i periode 1, når den prisen går opp, skal være lik verdien i periode 1 når prisen går ned. Så, enkel algebra, sett det likt, løs ut for n, og finne ut at n må være 16,5 minus 0,005 i, eller i over 200. Da. Greit å bare få det på den måten der. Og det vil da være antallet du trenger for å lage en risikofri portefølje med en investeringskostnad på i. Så du kan sikkert prøve å sette inn den vi hadde her, 1600, så bør du jo få 8,5, da, sånn som vi hadde i stad. Sånn at du er sikker på at det er gjort riktig. Det skal stå minus 101, eller? Det skal det stå, ja. Det er riktig. Ellers så blir det ikke her. Stemmer det. Det skal være selvfølgelig, det er lik her, så da skal være en minus 100 der. Så. Yes. Og da går vi rett, når vi har funnet N, så kan vi gå rett til det siste steget som vi var på i stad. Finn avkastningen på den risikofrie porteføljen, og da finn verdien av den her beslutningsinvesteringen. Det er selvfølgelig, nå har vi N som en funksjon av investeringskostnaden, så det er litt mer komplisert enn når vi hadde når N var 8,5, og det var rett frem å bare finne ut hva det var. Men det er ikke så veldig mer komplisert. Vi har verdien av porteføljen i dag, nei, verdien av porteføljen neste år, minus i dag, minus denne kostnaden vi måtte betale for å faktisk shorte dem her, minus 100N, som er da verdien av porteføljen om et år. Vi vet jo at det her må være det samme, ikke sant? Og det er enklest å bruke det enkle uttrykket. Vi vet jo at også at N må være like det her, men det er greit å sette inn det etterpå. Porteføljens verdi i dag minus den vi hadde shortet. Enkel algebra igjen, trekke sammen, finn 880N minus F0. Sett inn for den N vi fant, som var 16,5 minus 0,005i. Altså N som vi fant, minus verdien av porteføljen. Og bare gange ut den parentesen. Da får vi 1320 minus 0,4 i investeringskostnaden, minus F0. Igjen, hele argumentet, vi har en risikofri portefølje. Avkastningen må være lik den risikofrie renta.
Så det her var det vi fant. Det her var verdien av porteføljen gange den risikofrie renta. Og igjen, det er bare å gange ut det uttrykket her, flytte alt over på den ene siden. Sett inn for den n her selvfølgelig, som var 16,5 minus 0,005 i, og vi finner verdien av investeringsmuligheten som en funksjon av kostnaden. Da ser vi at denne er lineær her i investerings kostnaden. Så kan vi sikkert prøve å sette inn de 1600 vi hadde, og se om vi får samme svar. Så skal du få da $773 hvis du setter inn 1600. Yes, det var vel det vi hadde i dag på programmet. På fredag så skal vi se hvordan det her går når vi introduserer usikkerhet i de andre parametrene her, og hvordan det blir når vi utvider det her, sånn at vi har en prisusikkerhet. Nå har vi hatt prisusikkerhet i to perioder. Prisen går enten opp eller ned. Hva skjer hvis vi introduserer prisusikkerhet i tre perioder? Altså at du har, først går den opp eller ned, og så enda en periode med prisusikkerhet. Det er det vi skal prøve å få til på fredag. Anbefaler alle å regne gjennom, i alle fall det vi gjorde i første delen av timen. Og hvis det er noen som ble skremt av det vi gjorde i dag, jeg kommer ikke til å be dere bevise ting og sånn på eksamen. Det skjer ikke. Men vi skal fortsatt lære det her, og hvordan vi kan benytte oss av det som et verktøy. Så, men jeg mener at det er viktig å vite hvordan ting faktisk blir bygd opp, og vite det her, hvordan vi faktisk kommer frem til de resultatene vi får. Så da tror jeg vi sier takk for i dag. Det ble litt amputert, men det får gå.